Pot y sir. Gyn Nei. Vent litt, grann, det skal jeg si. Hei, hei, min venn, god morgen. Hei, hei, har du det fint? Ja. Det bra. Litt sånn trøtt og litt sånn slapp? Ja. Normalt. Hva det du sier? Du kommer herifra i området. Terestam, du kjenner dialektene. Hva det hun prøver å si nå? Kykkelykke! Som en gjerstøling. Gjerstøling, ja. Det en sånn lokaldialekt, eller? Det hører sånn ut. Gjør det. Stemmer det at du gjerstøl? Kykkelykke! Hva tror du? Ja, ja. Jeg hørte før. Du hørte før, ja. Så. Det bra. Så dere ser, så har vi mange forskjellige mennesker i mange forskjellige tilstander. Vi skal nå begynne å rydde vekk en del av det. Vi skal beholde noen. Og så er vi i gang. Har vi det bra? Ja, det er bra.